jump, pick me up, that's a start. Always popping, yeah, yeah. Jo, hjertelig om til en helt ny video her på min kanal, Boys & Girls. I denne videoen så spiller jeg med Mattis Ruler 2. Og vi fikk et ganske bra game. Linken til hans kanal i beskrivelsen. Abonner dere, kos dere med videoen, så ses vi neste gang. Pleasant Park. La oss vinne. Easy lett. Men bare vær lucky og ikke komme i fight mot hans players. Nå skal vi vinne lett. Er det en jerk squash? Det landet nå. Takk. Her, jeg har jerk squash. Ja, jeg har jerk squash, ja. Å, faen. Nice. Det er en til. Ja, nå. Han kjører rundt i sånn sykt bra bil. Ja, han bare kjører. Ja. Ja. Dropper en hunting her, hvis du vil. Å, her er han, her er han. Ja, der er bilen, da. Ja, man må ikke ta noe på bensin, vet du. Ja. Oi! Du kom jo sånn. Eita, en 23-23 der. Brekka han, 21. Masse kåle, sko. Ok, han drepte en du, tror jeg. Ja. Hittet han 24. Jeg brekka han. Åh! Oh! Ja, ah, det er to, tror jeg. Han er jo der mine. Nå? Åh, oh, nice! Jeg skal bare finish, for å være litt toksik. Nice. Å, da så litt av meg. Ja. Å, nice! Ok, jeez. Ok, jeg har lært en triks i går. Jeg vet ikke om det funker jo. Det burde funke hvis man går sånn, og så sånn. Å, oh, what? Kan man bygge ved nå? Ja. Ok, jeg bare splittet den opp. Ja, de kommer nå. Her, jeg er ute. Åh! Det er en til høyre, tror jeg. Hitta han, 30 white. 30 white igjen. 30 white igjen, nok. Nice. Det var bots. Ja. Ah, her da! Skal jeg nøyde dem, eller? Ja, ja, ja. Nice. Nice. Nok av henne. Skal vi prøve å knuse helikopter da? Ja, der da. Han døde de? Jeg tror de døde. Her døde han? Oi, dæven. Jeg tror det. Det er jo gratis loot da. De bare... Å, 3000 nykker. Ja, de døde. De bare hente lootammers. Lull. Jeg sniper igjen, jeg må krakke han. Å, jeg ble spannet. Jeg må opp med, dessverre. Nice. Nokka han henne. Der. Nice. Vibe. Hvor mange kills har du? 7 faktisk. Nice. What? Før meg. Oh, nice! Ok, jeg skal prøve å redigere det. Å, oh, det er meg, han er rett her. Teammiten er rett her. Å, oh, det er bot, ass. Det er ikke teammiten for ham. Oh, shit, han! Å, fikk du han, eller livet han? Ja, jeg tok han, Folk her, folk her. Ja. Altså, det var noe som ble revet av, det folk her. Jeg snakket om at man ikke ser han, og så plutselig kommer folk fra innen din. Å, oh, det er bot. Det er kopper også, ja. Nå skal opp en gang. Åho, nice! Å, nice! Å, vent, jeg sjekker. Ja, sorry. Å, nesten snart. Oh, nice! Ok, jeg har 5 kills. Har du 9 kills, eller hva har du? Jeg har 9, ja. Ok, nice. 9 kills pluss 5. Det blir 12, nei, ikke da. Nei, han hadde ikke. Er det folk som skyper meg? Å, Ole. Jeg er i fangen. Ja, jeg ser han. Ja, det er han som har nedlanseren. Ja. Jeg bare må poppe litt min. Å, de er ekte folk! Oi, shit. De aimbotter meg kraften. Holy. De har en bot. Jeg tror du hadde en. Ja, jeg ser det, Jeg får ikke nett, så han bare poppen med. Å nei! Hvorfor er de der på deg? Å, 0,1. Å, GG. Det var de der med kettet ditt, tror jeg. Always popping. Yeah. My body hurts, can't stand. Restart system.